Hei! I disse videoene skal vi ta for oss alt du trenger å vite om aksjehandel i DNB. I første episode skal vi forklare deg forskjellen mellom en aksjesparekonto og en ordinær aksjehandelskonto. Først åpner du nettleseren din og skriver inn i det største feltet dnb.no/aksjer. Så klikker du på aksjehandel for privatpersoner. Så klikker du på bestill aksjehandel. Her får du valget mellom aksjehandel med ASK, aksjesparekonto og aksjehandel ordinær. Da må du bestemme deg for om du skal opprette en aksjesparekonto, en ordinær aksjehandelskonto eller en av hver. Hvis planen din er å handle på en regulert markedsplass innenfor Norge eller EØS, kan du velge en aksjesparekonto. En regulert markedsplass kan for eksempel være Oslo Børs. Euronext Growth, tidligere kalt Merkur, er eksempel på en ikke-regulert markedsplass. Hvis planen din er å handle på en ikke-regulert markedsplass, velger du en ordinær aksjehandelskonto. Hvis du ønsker å handle aksjer i USA eller i Kanada, må du også velge en ordinær aksjehandelskonto. Nå som du vet forskjellen, kan du velge den kontoen som passer best for deg. Hvis du vil vite hvordan du oppretter en aksjesparekonto, kan du gå til episode 2. Hvis du vil se hvordan man oppretter en ordinær aksjehandelskonto, kan du gå til episode 3.